Her er televisjon Augusta Emerita med været for 6. juli. I Merida så starter ikke dagen så alt for vellykket. Det er mye skyer, men det skal i hvert fall ikke regne, og det er jo langt på vei det viktigste da. Men det blir ikke varmt, det blir ikke mer enn 24 grader i dag. Vi får se på Europa om det er noe bedre vær der. Det er i hvert fall ikke så mye varme. Det var lite varme over det hele. Men regn og nedbørsområder, det er det jo mer enn nok av da. Og hvis vi legger på skyene, så ser det i hvert fall ikke bedre ut. Vi får se hvordan dette påvirker Norge. Det er jo i hvert fall Bergen og Sørland og Østland og Trondheim. De får mye regn, rett og slett drittvær. Ser det ut til. Tromsø de har nå fått tilbake midnattssolen etter at det har sluttet å regne der. Det kan jo være kjekt å få nytt den, det har de ikke gjort så mye av. Molde har i hvert fall 2 dager med dårlig vær før det begynner å bli litt bedre. Men solrikt er det ikke i Molde, og det blir det visst ikke heller. Det har vært ganske bra vær i Stavanger i aldri så lange tid. Etter dagens værmelding så kommer vi til å snakke litt spesielt om akkurat det. Det er meget uvanlig at det er fint vær i Stavanger. Dette er Stavanger tidlig i morges. Og det indikeres i hvert fall veldig mye regn. Men nå har det ikke regnet så mye. Altså, værmeldingen om regn i Stavanger har stort sett vært feil, den. Men på Strengereid i Arendal kommune, der er det i hvert fall ikke mye lystig, hverken i dag eller på mange, mange dager. Jeg tror ikke det er noen som har lyst til å bade i 13 graders vatten heller. Det er jo da Formel 1 og Tour de France i England i dag. Og det ser ikke så alt for lovende ut rundt Leeds-området. Skal vi nå først se hvordan været vil påvirke Silverstone. Der var det ganske dårlig vær i går i forhold til varslet, og det er vel viss fare for yr i dag også, altså. For i England blir det som regel dårligere enn varslet. Tour de France starter i dag i York og går til Sheffield, en sånn sirkel rundt Leeds. Så hvis vi ser på vær i Leeds, så skulle vi være sånn noenlunde på rett plass. Og det ser ikke bra ut. Det er regn hele veien mens de er ute og sykler. For håpe at Leeds får regn og ikke områdene rundt. Det er et kraftig nedbørsområde på vei inn i retning Hanstholm her. Og det resulterer i at det skal regne en del i dag, ikke så fantastisk mye da. I morgen blir det verre, og så blir det enda litt verre, og så blir det bedre til slutt. I går var det noen utrolig svære oversvømmelser i innlandet i Spania, som ikke var varslet et eneste sted. I dag ser det ikke så gale ut, men Asturias får i hvert fall mer enn nok av regn. Og det er ikke så spesielt bra i Bilbao heller i dag, altså det er ikke det. Faktisk ikke på langtidsvarslet heller, men det må være mer sol enn det hvis det skal være vits å dra et sted. Barcelona har samme problemet, i morgen får de tordenvær. Når det gjelder Palma de Mallorca, så har været der blitt litt bedre. Altså, i går så var det ikke særlig mye sånn lokal tåke, og det skal det ikke være i dag heller, men det var ikke så lenge så ble det dårlig igjen. 24 grader i vattnet der, det er vel greit nok for de fleste, kanskje. Dette bildet er tatt i Merida i går ettermiddag. Det er jo aldeles nydelig vær, det blir ikke så fint vær i dag, det blir bare skyer i dag. Etter at værmeldingen er helt slutt i dag, så kan du se litt flere opptak av det flotte været i går i Merida, og med litt sånn nydelig musikk til. Men i dag så blir det altså skyer i Merida. Vi ser omtrent ikke noen ting til solen. Men fra i morgen av, vi får håpe at det stemmer, så skal det ikke være en sky på himmelen mer. Dette vakre bildet tok Norsk Farraggeradio i nærheten av San Miguel de Salinas i går. De får litt problemer med tordenvær de nærmeste dagene, eller egentlig først i morgen. Det ser ikke så gale ut i dag. Andalusias steikepanne Sevilla, den står bare på en foreløpig, men på tirsdag har de tenkt å skru den på 3. Gran Canaria har en dag uten skyer, men det skal ikke vare. I morgen kommer det både skyer og mye vind. Det er et problem det der med vinden.
21 grader i vannet på Gran Canaria. Bruk UV-kartet med fornuft. Husk du skal ha sol på kroppen også. Da slutter vi av med temperaturprognosen. Men ikke glem at det kommer mye spennende rett etter reklamepausen. Og reklamepausen den skal vi lage enormt kort i dag, sånn at det ikke blir for kjedelig å vente. Sånn ser været ut i Mérida i dag. Det blir altså en grå, kjedelig og trist dag, men heldigvis uten regn. Da ønsker vi en riktig fin dag til alle som ser på ETV Mérida, men ikke skru av, da kommer altså mye bra rett etter reklamen her nå. Ja, velkommen tilbake. Jeg heter Arild Helgeland, og er den stemmen som du vanligvis alltid hører på værmeldingene her i ETV Mérida. Jeg er født og oppvokst i Stavanger, og det er en by som jeg selv oppfatter som en virkelig regnværsby. Og det er jo sånn at når vi reiser på ferie til Norge, til Stavanger, hvis du er der i 14 dager, så får du 2 dager med oppholdsvær. Men ikke nødvendigvis en eneste dag med sol. Men i mai og juni så har det vært helt spesielt. Det har vært så tørt at ja, det hadde vært kjekt å være der, rett og slett. Men det har jo ikke vært så varmt da. Det har vært litt kjølig, men fantastisk flott, lite regn. Det er jo absolutt noe som en vestlending setter pris på da, for vanligvis så er det altså regn. En god kamerat av meg, han sender jo da værrapporter som jeg bruker i værmeldingen hver eneste dag. I går så sendte han meg denne meldingen. Hei Arild. Du vet jo jeg er like interessert i fint vær som deg, minst. Og her i Stavanger så må jeg si at denne våren og sånn etter det slutter vinterregn, så har det jo vært utrolig lite nedbør. Så nå skulle det regne 6 i morges, men det er ikke kommet ennå. Det har vært lovtregn, og det har ikke kommet. Men det skal mye til for at det ikke regner i dag, men deilig temperatur, 22 grader, og slett ikke verst. Så ser jeg på været rundt omkring, så jeg har ikke lyst til å kjøre noen plass, for det er regn alle veier. Men ikke her, så det vil være stay put for now. Ok, snakkes. Ja, får jo bare håpe at det flotte været fortsetter i Stavanger-distriktet. At det blir en rekordtørre sommer. Det fortjener alle der, og rekordvarme også selvfølgelig. Nå til slutt så skal vi se det vi kaller for Valium-TV. Det er noen flotte værbilder fra i går, fra Mérida, og lyden er av Chambao. God fornøyelse.